Så før jeg starter denne videoen, så vil jeg bare si at jeg har jo Icon Beauty, som dere kanskje vet nå. Og jeg har jo lansert denne Lip Plumping Mask, som skal plumpe leppene, gjøre det litt bigger, yeah, everything. Og nå har jeg kommet med en lip olje. Så denne her svir ikke sånn som den plumperen gjør. Dette er kun en fuktighetsgivende olje. Og jeg vet at det er jo noe, det er litt sånn smak og behag med akkurat denne forpakningen. Men jeg synes denne er veldig fin, fordi du kan skvise ut alt produkt når det begynner å bli tomt. Den passer perfekt inn i veska, fordi den er så smal. Jeg vet ikke, jeg synes den er praktisk. Og hvis den lekker, så må du si fra til butikken, ellers så har du ikke skrudd den ordentlig igjen. Så den er sånn, akkurat sånn som lipplumperen her. Åh, jeg elsker den her. Den er så god. Så den her får dere kjøpt på Coverbrands, Lyko, Vita, iconbeauty.no og Cubus. Og koster 59 kroner. Så jeg håper at den blir en like stor hit som den her. Fordi jeg elsker den. Og ja, nå kan vi bare, let's go on with the video. This is all i gang med å pakke ned ting. Jeg tror ikke jeg kommer til å flytte liksom de tingene jeg pakker ned enda noe sted. De tingene jeg skal ha, men jeg går jo også gjennom hva jeg ikke skal ha. Og så, ja, jeg sola meg litt i dag også, og det har vært digg. Så nå går jeg egentlig bare gjennom hva jeg skal ha og ikke ha. Her så er det altså verdens verste skuff. Her er det så mye dritt av verktøy og hyttepinne. Og så tar jeg også med masse hjem til Therese og bestemor for gitt ting på loppemarked. Fordi jeg synes det er veldig unødvendig å kaste ting med mindre man ikke skal ha dem. Og hvorfor ligger en siggpakke oppi her? Jeg rykker det ikke. Ja, ja. Kjekt å ha. Nå skal jeg bare sortere her og se hva jeg skal ha. Hva som er ødelagt, hva som generelt bare er søppel. Mandag den 7. juni, og det er i morgen er den uke til jeg flytter. Så, eller overtar leiligheten i hvert fall, så jeg begynner å flytte. Ja, samme. Nå tenkte jeg i hvert fall å begynne å pakke ned litt klær. Åh, i denne uka her så må jeg pakke ned alt, så å si. Så jeg kan vise dere litt hva jeg har pakket ned nå da. Dere har jo sett det, men I'm not done. Jeg må kjøpe flere flyttesker også. Så det blir jo spennende. Og jeg er solbrent på leppa. Det er gøy. Her har jeg pakket ned litt kjøkkenting. Den esken der er nok drittung, så jeg må ta ut litt og putte i en annen. Her har jeg to andre esker. To med interiør. Det er jævlig mye. Jeg må endre opp i der, men så elektronikk. Ellers så ser leiligheten ganske jævlig ut. Men det er ikke så veldig mye igjen her på en måte, eller jo, selvfølgelig er det det, men jeg må denne uka her så må jeg pakke ned så å si det meste. Jeg blir helt stresset å gjøre det her, alt det her alene. Det er ingen som hjelper meg å pakke. Hvorfor skulle jeg forvente det? Men i hvert fall, jeg gjør alt selv, og jeg blir stresset av det, men samtidig så er det litt gøy å ha, eller digg å ha all kontroll selv. Nå skal jeg begynne å pakke ned litt klær som jeg ikke skal bruke, sånn at jeg har gjort det, fordi klær, det er en del av. Det jeg blir mest stresset over er det at
det jeg blir mest stress over er det at, hva jeg skulle si? Jeg blir mest stress over at jeg skal ha alt i leiligheten. Så det blir liksom bare å leve i et flyttekaos, men som får det bare bli. Jeg gleder meg så sykt å bare overta leiligheten, så jeg kan bare flytte over ting. Men nå, jeg må også på butikken i dag og kjøpe flere poser til å ha klær i. Og så skal jeg levere litt klær til Kirkens Bymisjon og litt sånn der. Og så må jeg ned i kjelleren for å sortere hva jeg skal ha der. Altså, det her blir jo helt... Det blir kaos. Jeg har utsatt å være nede i kjelleren av en grunn. Det her blir gøy, for nå kommer jeg også da til å gå gjennom ting igjen om jeg skal kvitte meg med noe ekstra. Det her blir gøy. Følg med. Jeg tror jeg også skal på Clas Ohlson i morgen. Jeg vet ikke. Jeg blir så stresset å dra på Clas Ohlson og sånt. Så jeg tenker at jeg vil bare dra på... Farmer allerede alene. Nå er klokka allerede 1:30. Men jeg er sånn... Jeg planlegger alle utveier og alt. Så når jeg tenker sånn klokka 1:30, da er skolen ferdig. Så betyr at det er masse folk og sånt. Så da venter jeg til morgen, så går jeg før 12. Herregud, så teit jeg er. Men det er sånn jeg er i hvert fall. Så ja, nå skal vi bare gå gjennom først buksene og bare pakke litt bukser og sånt. Ok, nå har jeg vært på Clas Ohlson. Jeg gjorde det. I did it! Og en ting jeg pleier å gjøre er å ha på AirPods uten musikk. Fordi for det første, jeg får helt pekkerne å gå rundt med musikk på øret på senteret og masse sånne greier. Fordi da får jeg ikke med meg noe, sånn tilfelle noen skal si noe til meg, ikke sant? Men jeg vil ha de på. Jeg vet ikke, det er bare tryggere for meg å gå rundt med AirPods uten lyd. Når jeg er på sånne senter og sånt alene. Altså, dere med litt sånn angst, dere vet hva jeg snakker om. I hvert fall, jeg kjøpte... 4 ekstra large oppbevaringsvesker. Vi ser hvor svære de er da. Jeg fikk det anbefalt av Hannah Martini. Uff, ja, de var jo ganske svære, ja. Sånne svære vesker, ta klær i, og da kan man gå med de sånn. Det er digg. Fordi søpplesekker ryker. Så kjøpte jeg en rull med søpplesekker til det andre, og en sånn her med svære isbiter. Fordi det... Det har jeg ønsket meg lenge. Ikke tenkt på den gang, snusken. Han driver og går ut på terrassen, og så prøver han å gå ut på taket. Skal vi begynne å pakke ned klær i de svære posene her? Da har jeg i hvert fall det. Åh, så jævlig digg. Fordi, ikke tenkt på det. Jeg er så nervøs for at søpplesekkene skal ryke, for det pleier de å gjøre. Snusken! Snusken! Gjett hvem som var ute på taket, det var han det. Hva har jeg sagt til den taket? Du må slutte med det. Jeg blir redd for deg. Ja, du kan ikke leke på taket. Du er en pus. Jævlig katt. Kan du sitte og se på meg? Hva faen? Fy faen altså, nå er den jævla katta på verandaen. Nå skal jeg hjem. En jævla katt da. Nå ble jeg skikkelig sur på den. Se nå. Her, ikke sant, er terrassen min. Der greier han å gå igjennom og løpe ut på taket. Og nå regner det, og det er glatt. Så sto han helt borte der, så han gått inn. Jeg ble så sur. Jeg holdt det nesten på scenen på kristen der igjen. Og for at han ikke skal gå der, så må jeg henge opp håndkler på hver side, så han ikke tror det går an å gå der. Men nå har han gått der. Så nå kommer han. Altså, glad jeg skal flytte herfra, for den jævla katten er helt utrolig. Liksom, for en jævla rakkerunge. Nå skal jeg fortsette å rydde her. Get right here.
flyttevloggstjerne. Ja. Det er deg. Vi tar en selfie. Det er noen som tenker hardt på det. Hvem er det som tenker på det nå, Mami? Jeg vet ikke. Er det noen du har vært ute med? Nei. I dag så er det en uke til jeg flytter, og farmor har vært her, hun dro nå nettopp, og hun har hjulpet meg å pakke ned så mye glass og kjøkkenutstyr og alt sånt der, så nå har jeg kun det jeg trenger igjen. It's the final mess. So yes, jeg har jo fortsatt mye igjen. Eller nei, ikke sånn kjempemye, men jeg har jo liksom sminkeprodukter, hverdagsprodukter, altså produkter og ting jeg bruker hele tiden. Alt sånt her, men her er i hvert fall mye av flyttetingene som er nå. Og snusken er stressa. Skjønner ikke hva som skjer. Ja, hva er dette for noe? Her har jeg fortsatt bestikk og sånt. Her så er det bare det jeg trenger akkurat nå. Og unnskyld, er det noen som tenker på meg? Her er det jeg trenger nå. Tomt, tomt, nesten tomt, tomt. Verktøy. Og her så har vi da det lille jeg har igjen av klær. Nesten tomt. Så yes, nå kan jeg jo... Jeg har bestilt meg ting selv, som jeg har kjøpt selv. Fra Nelly og Sara. Så jeg kan vise dere nå, fordi jeg er ganske sikker... Eller jeg er ganske sikker, jeg vet at det er sommerkjoler og sånn. Vi kan starte med sånn... Jeg hikker som en gris, Sara. Ok, det første her er en linskjorte i small. Fordi jeg trengte en ny linskjorte, fordi den linskjorta jeg har fra før, den er altså fra 2000 og never, og den er skrumpa ihjel og vaska ihjel og full av saltvann og alt sånt der. Så jeg trengte en ny, og jeg elsker linskjorter om sommeren. Det er altså så perfekt. Neste her er en kjole jeg så på TikTok, som er den kjolen her. Altså, hvorfor har jeg den i large? Nei, kødda. Hæ? Det står ekstra small på den. Her står det ekstra small, så står det large inni her. Ja, så det der må jo åpenbart være en feil. Det der må jeg jo sende med en gang. Den ser jo ikke ut som en ekstra small når jeg kikker på den nå. Nei, det der må jeg sende en klage på. Åh, jeg hater sånn! Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Så har vi neste kjole, som bare er den søte kjolen her. Jeg har ikke så mange sommerkjoler, det er derfor jeg har bestilt. Og den her er også ekstra small. Så er det Nelly. Første er denne supersøte sommerkjolen, som ligner litt på den andre, bare den her. Har armer, som jeg også har i ekstra small, eller 34 da blir det vel. Ja, det var bare typesett. Så har jeg også bestilt denne kjolen i størrelse 34. Det ser sånn ut. Altså, jeg er ikke noe sommerkjole type of girl, jeg er ikke noe kjole type of girl heller, men det er sjukt digg å ha bare sommerkjoler. Det er sånne frynser da, rundt hele der. Sykt fint, sykt søtt. Som er bare den her hvite sommerkledningen. Fordi jeg har ikke noe hvit sommerkjole. Så da håper jeg at den her passer og ser bra ut. Den er også i 34 eller ekstra små år også. Nå skal jeg lage meg mat. Og så skal jeg se om jeg orker å trene i dag. For jeg er egentlig helt kjørt fra å pakke ned det. Hello guys! I dag så er det mandag 14. juni. Jeg overtar leiligheten i morgen i Oslo. Nå blir det virkelighet. Men i dag så skal jeg da til frisøren først for å fresje opp håret mitt og heise opp extensionen igjen, for de har jo grodd ut ganske mye, før jeg da flytter til Oslo på ekte. Og så i kveld så skal mamma og pappa komme hit, og så skal vi flytte alle tingene mine ned i bilen. Jeg har jo masse ting her, og jeg har også ting jeg... altså det er ikke så mye da. Av det som står igjen. Så det er kun at det er null stress, i hvert fall. Så jeg skal til Tango frisør, frisørkjeden Tango Point i Tønsberg. Jeg tenker at jeg fortsetter med det samarbeidet så lenge det er mulig her i Tønsberg, så får jeg pendle hjemme. Shiny with that three-eye vision. Take this moment, I'm a die inside it. I am pariah, I am Mariah. Words they carry, don't trust the silence. Gotta fill it all up. Like to my phone screen, ultraviolet. This ultraviolence. Probably need more milk, but it all spilled. Sit with my guilt inside it. Temper. Don't throw a tantrum. Throw words at random. Make an anthem. Spin game like frisbee. Make it happen. Acting
I'm not trapped in the swelling waves. Time coming, yeah. But I want water to my name. Time coming, yeah. But I want water to my name. For a low tide. Pray for a low tide. I pray for a low tide. I pray for a low tide. I play the role, I'm a people pleaser. Who I am got lost in the speaker tweet. Teeter totter tween neo soul prima. Nå har jeg kommet hjem, og først så må jeg bare si tusen takk til Steinen på Tango Foin for nydelig hår som alltid. Nå er jeg klar for flytting. Og tusen takk til Solrun Nail Academy og Cindy for nydelige negler. Sprekt. Nå er pappa her hvert øyeblikk, og vi skal flytte tingene ned i flyttebilen. Og i morgen så overtar jeg. Jeg er så sliten nå at jeg vet ikke hva jeg skal gjøre av meg. Jeg er stresset som fy, og jeg kjenner bare at la meg bare bli ferdig med det helvete her. Nei, nå skal vi bare flytte over, og yes. Nå har vi fått flyttet en god del, og snusken ser stua for første gang. Hun skjønner ikke en dritt. Ja, er det så tungt her? Så nå har vi fjernet sofaen og bord og nesten alt. TV-en skal jeg ikke ha med meg, men jeg skal ta med. Til, ja. Nå har vi fått gjort en god del. Det var rart. Nå har ikke du noe sted å sove på. Så ja, sånn ser det ut her. Kjøkkenet ser helt vanlig ut. Kaos. Soverommet ser sånn her ut. Ja, men det er så mye. Jeg er sliten. Jeg har vært på jobb enda. Jeg er sliten, jeg også. Du vil filme her, eller? Ja. Nå kan vi putte opp en litt ting og breier. Ja, det er noe her. Jeg skal ikke putte opp. De lysene her kan vi jo ta med nå. Ok, nå er klokka, ja, det er ikke noen klokke der lenger. Jeg vet ikke faen hva klokka er, ja. Klokka er snart 9, og jeg har holdt på siden klokka 5 eller noe, med å ta ut det meste, altså når det ekko her. Det er jævlig rart. Hvertfall, vi er så å si ferdige, så i morgen så flytter jeg til Oslo. Altså, jeg flytter ikke offisielt i morgen, men jeg overtar leiligheten i morgen. Og da får jeg hvertfall flytte inn mesteparten. Og så flytter jeg jo inn til uka. Jeg flytter inn denne uka her. Men greia er det at jeg må jo få vasket ut av den her og gjort den her helt klar til hun som skal leie meg. Så er det ganske tomt her. Det er så mye mer tomt ut på kamera enn det jeg føler av i virkeligheten. Det som står igjen er planter og sånt, og møbler jeg ikke skal ha lenger. Sånn som denne TV-benken, den skal jeg ikke ha. Hun kan godt leie den hvis hun vil, eller ha den. Få den, hun som skal leie her. Den hylla skal jeg la stå. Det bordet der skal jeg ikke ha, det er hvitt sjø.
et langt bord. Det teppet skal jeg ikke ha, men det for støkt. Det sikkert fullt av kakelakker inn i det, at det skal jeg kaste. Altså, jeg synes leiligheten så mye mindre ut nå som det ikke var dritt her. Det skal jeg ha med meg i en bag, for det er litt sminke og rettetang og sminke, ja. Og PC-greier og sånn. Her så er det jo fullt kaos. Oi, her blir det ikke eko, liksom. Og så se på snusken. Hei. Hei. Er det veldig rart for deg nå? Og så må jeg på butikken og kjøpe vaskebriketter til oppvaskemaskinen. Jeg har fjernet det klesystemet. Jeg vet ikke om jeg skal ha med det skapet her, fordi at det er et, de setter igjen et skap til meg. Så det er veldig hyggelig, og det er mye bedre enn det skapet her. Så det kan hende at hvis jeg ikke får plass til det her, så lar jeg det stå igjen, og så kan hun som skal leie meg bruke det, om hun har lyst på det. Det er jo veldig fint, eller altså, det er jo brukbart. Ja, hva annet? Her har jeg pakket en bag med klær jeg kan... Eller litt klær, pluss de som står i skapet nå da. Sånn at hvis jeg bor her, jeg vet ikke om jeg kommer til å bo her mens vi vasker ut av leiligheten, eller om jeg kommer til å bo i Re hos mamma og pappa imens, eller sove der da. Jeg vil jo flytte til Oslo så fort som fuckings mulig, men jeg kan ikke flytte til Oslo før den leiligheten her er 100% ferdig. Så selvfølgelig tar jeg ikke med dynene og putene mine nå, fordi de må jeg bruke. TV-en min. Skal jeg ta ned? Nå, det her er egentlig det jeg har for i dag. Så jeg tenker at dere får ikke se at jeg flytter over til leiligheten før neste flyttevlogg. Så husk å abonner på kanalen og alt sånt der. Nå er det ekko. Jeg elsker det. Det er sånn flyttevlogg-feeling. Og nå er jeg på do, se meg ned. Tusen takk hvertfall til frisørkjeden Tango for å fikse håret mitt. Og takk til pappa for hjelp. Og takk til kompisen min Ola som hjalp meg med, eller hjalp pappa med å ta ut sofaen. Ja, jeg har flotte mennesker i livet mitt. Må bare si det. Og så ses vi egentlig bare i min neste vlogg, hvor jeg overtar leiligheten og flytter inn. I love you, bye!